klare for kvalifiseringsspill mot Bodø/Glimt, i hvert fall mye takket være en meget god kamp mot Haugesund forrige søndag. Etter en intens avslutning kan trener Vegard Skogheim og Kongsvinger juble. De klarte det svært få trodde var mulig for laget som rykket opp fra andre divisjon forrige sesong. Og skal de rødhvite kjempe for å få en plass i neste års eliteserie. Vi rir av stormen nå. Nå er vi kvalik, og det føles herlig. Det var i andre omgang det begynte å skje noe på Gjemselund. Etter 53 minutter gir Lars Erik Fremming hjemmelaget ledelsen. I tillegg kunne publikum juble for at Mandalskameratene fortsatt ledet 2-0 over Sandefjord. Bare få minutter senere blir Frode Birkeland felt, og dommer Rune Borgersen dømmer straffespark. Kaptein Jakko Nyberg gjør jobben, og nå tror alle at hjemmelaget har seieren. Så reduserer Haugesund for å unngå nedrykk, og det blir noen ulidelig spennende sluttminutter før det hele er klart. Og takket være seieren til Kongsvinger over Haugesund og tapet til Sandefjord mot Mandalskameratene, så ble det altså Kongsvinger som tok tredjeplassen i første divisjon i år og er klare for kvalifiseringsspillstart. Og Ålesund er oppe, det vet vi. Sandefjord, de må prøve igjen neste år. Vegard Skogheim er mannen som leder Kongsvinger med stor suksess. Her er hans betraktninger om kampen i formiddag. Ja, Kongsvinger har hatt en nærmest eventyrlig sesong, startet som et nyopprykket lag og kan ende i tippeligaen. Og trener Vegard Skogheim, hva skal til for at dere skal klare det? Nei, det er vel å score mer mål enn Bodø/Glimt, men før det så må vi stole på vårt eget spill, spesielt hjemme. Være obs på Bodø/Glimt sine kjappe overganger, og vi har et motto i dag at hjemme bestemmer, så får vi se om motto stemmer med praksisen ute her. Det skal være et lite sprang, og mange mener at Bodø/Glimt kan bli et nummer for stor. Hva sier du til det? Nei, jeg tror ikke at de kan bli et nummer for stor. Hvis de sier at de kan bli et nummer for stor, så blir de det. Vi har tro på at vi kan være å spille jevnt med dem, og kanskje bedre enn dem i disse to kamper. Så får vi se da, om vi lykkes med det vi har lagt fram. Vi må tenke på oss selv, vi må få fram vårt spill, og vi kan ikke bare tenke på at Bodø/Glimt og hvordan de spiller. Vi skal fram, og så skal vi angripe, og så får vi se hvor langt det holder. Og hvordan er det med nervene i dag? Nei, det er klart det er litt mer spent enn kanskje en vanlig kamp, men vi gleder oss veldig til denne kampen. Vi har fått to ekstra sjanser til å rykke opp, mens Bodø/Glimt har fått to ekstra sjanser til å rykke ned, så vi får ta den psykologiske overtaket, i hvert fall før kampen. Lykke til. Takk skal du ha. Det er jo ganske grei inngang på kampen da, og i måten han sier dette her på. Legger presset på gjestene. Ja, Vegard gjør det, men Vegard er samtidig en veldig sånn offensiv trener. Og det har vi sett, han har ligget under en par kamper i år og snudd. Han lå under på Raufoss, 3-0, det var 16 minutter igjen, og vant 4-3. Han var i Vard i Haugesund, og lå under 4-1 og vant 5-4. Det er noen mesterstykker å kunne klare det også. Mm. Du kjenner deg litt som spiller også, Kalle. Hva har han overført fra spillerjobben sin til trenergjerningen? Vanskelig å si, men han er jo en veldig sånn smittsom person. Ikke i den grad at du blir syk av, men du blir litt glad å være sammen med Vegard Skogheim. Han gir av seg selv, og godt humør alltid, og sosial og engasjert. Og det er klart, det er veldig gode egenskaper å ta med seg. Og så er han sikkert også en av gutta, samtidig som han sikkert også er flink til å bestemme. Så jeg tror at han er veldig ålreit. Det er ikke så mye vondt å si om det, men det skal jo ikke være det om mange da. Øystein Gaarde hadde en god sesong med Glimt i fjor. Mye verre har det da gått i år naturligvis, og aller verst kanskje forrige lørdag, borte mot Molde. Straffebommen til Runar Berg 6 minutter ut i andre omgang kan ha kostet Glimt plassen i tippeligaen. Nei, helt klart, det var ikke artig å bomme på den straffa der. Hadde jeg skåret på den, så tror jeg vi også hadde vunnet kampen. Så det var ikke noe særlig. Etter en målløs første omgang så kampen ut til å bikke i Bodø/Glimts favør i starten av andre omgang. Laget produserte flere store sjanser og kunne ledet både 1 og 2-0. Men trener Øystein Gaarde konstaterer at marginene ikke var på Glimts side, og faktisk var direkte nedrykk faretruende nær 10 minutter før slutt. Ja, utenfor det som skjer utover i kampen,
så var det jo viktig helt på, helt på slutten å berge den kvalikplassen, for vi visste jo aldri om, om Stabæk plutselig kunne score noen mål, men skuffelsen er nok større fremdeles over at ikke vi leverer en bredere, bedre prestasjon når vi tross alt har muligheten selv til å kunne vinne denne fotballkampen. Altså 0-3 tror jeg synes jeg er selv et flotterende resultat av kampen. Det var en høydramatisk avslutning på tippeligaen. Molde slo Glimt 3-0, og det betyr at Molde altså klarte seg. Bodø Glimt må ut i kvalifisering, men bare på målforskjell foran Stabæk og Sogndal, som begge disse to da på slutten av tabellen her rykker ned. Øystein Gaarde, har vi snakket litt om suksess i fjor med Glimt. I år har det gått mye tyngre. Vi hører noen ord fra Gaarde, og så er det klart for matchen mellom Kongsvinger og Bodø Glimt rett etterpå. Trener Øystein Gaarde har vel kniven litt mer på strupen enn Vegard Skogheim. Hvordan er stemningen i laget? Jeg vet ikke hvorfor vi skulle ha kniven mer på strupen enn andre laget, men nå er det nullstilt. Nå er det to kamper som skal avgjøre en tippeligaplass, og vi er veldig klare til det. Dere har hatt problemer med å putte i de siste kampene. Hvordan snur dere på det i dag? Nei, da får vi prøve å jobbe knallhardt for å putte. Det er det fotballen handler om. Så vi får stenge butikken bak og prøve å score mål. Er det store nerver i dag? Nei, jeg tror ikke det er noe verre enn det pleier å være til en vanlig tippeligakamp. Jeg tror guttene er veldig innbitt, og jeg tror at vi har humøret med oss, og at det kommer til å vises ut på her. Lykke til. Takk skal du ha. Fotballkampen presenteres av Postbanken, Mastercard, Aktiv Kapital og leverandør av trådløs kommunikasjon, Norddialog. Da er vi klare for denne kvalifiseringskampen på Hjemselund. Det er altså Kongsvinger som er nummer tre i første divisjon mot Bodø Glimt nummer tre fra bunnen i toppen. Og kampen er allerede i gang. Og hjemmelaget i røde drakter i spill mot venstre. Nå fikk vi ikke lagoppstillingen og alt det, men vi får prøve å ta det etter hvert. Og her er det Kongsvinger da, som kommer på sitt første visit. Når det gjelder hjemmelaget så har de André Ulla i mål. Han er jo kjent fra mange klubber. Midtstopperen nummer to, Finne Nyberg, en av de aller beste spillerne. Også på topp nummer 25, her har vi det, Frode Birkeland, som i fjor skåret det avgjørende målet for Hamar-kameratene da Hamar-kameratene vant oppe i Alta og rykket opp i tippeligaen. Så får vi se om han greier det nå i år når han har kommet fra Hamar til Kongsvinger. Bodø Glimt har vel en forandring fra det vi snakket om på veien opp her. Stian Tetling er inne i laget i stedet for Christian Berg, og det ser vi her. 4-3-3 spiller begge lagene her på Hjemselund, hvor det har vært kuldegrader i natt, men forholdene nå er bra her. Det er bra med mennesker, og det er vel her Egil Kongsvinger må legge sitt grunnlag for et håp om å komme tilbake i tippeligaen. De har vært borte fra 2000 da til nå i år. Vi skal jo være for små egentlig i disse to kampene, men en vet aldri. Men som du sier, skal de ha noe som helst håp, så må de komme ut med et brukbart resultat her på Kongsvinger. Stig Johansen snakket med ham før kampen. Han var veldig optimistisk, mente at dette måtte Glimt greie på en fin måte. Det lange innkastet så en støs fra Kongsvinger og en sjanse ved Bjørkan. Og får ikke med seg ballen, og den var stor, den muligheten der til Bodø Glimt. Fikk aldri vent skikkelig Åsmund Bjørkan, men også en offside, kom ikke ut der Bodø Glimt. Første som har i hvert fall vært i nærheten av en skikkelig avslutning. Disse lagene har jo møtt hverandre ofte da. Det i toppseriesammenheng så har de spilt 7 ganger her. Kongsvinger har den beste statistikken her på Hjemselund. Får et frispark her Kongsvinger. De har vunnet 3 ganger, og Bodø Glimt har vunnet 2 av de 7 møtene. Så skal vi se hva hjemmelaget får ut av denne dødballsituasjonen. Ole Arvid Langnes, veldig spesiell i målet til Bodø Glimt, har spilt 100 tippeligakamper for Kongsvinger. Løper inn, veien, og Lett fornevnte Langnes som setter fort i gang, men ikke presis nok.
Vegard Skogheim, som altså kjørte Kongsvinger opp fra andre divisjon i fjor, har muligheten nå til å føre laget opp. Og her har vi Vidar Riseth på tribunen. Vidar Riseth er jo en av veldig mange kjente spillere som i sin tid har vært innom Kongsvinger. Det er jo nok å nevne Stig Inge Bjørneby, Geir Frigo, Bjørnar Levernes, Christer Basma, Kjell Roar Kåsa. Vi kunne sitte og nevne opp i lang tid, for her kommer hjemmelaget. Inn fra Jonsen, høyrebekken. Frode Birkeland der inne, blir tatt, får ikke frispark. Det er innenfor 16, er det farligere? Det er det, og får vel det han er ute etter der? Nei, får ikke hjørnespark. Vi har vel kanskje ikke nevnt at det er Per Ivar Stadberg fra Harstad som dømmer. Tore Åland fra Hørte og Arne Krokstad fra Heimdal er dagens assistentdommere her. Når du nevnte Vidar Riseth, som da er tilbake på gamle trakter, så satt han ved siden av en annen kjent fotballspiller, Hai Tran. Ja, som også har spilt her, og som har spilt i Vålerenga. Til og med vært innom landslaget. Det kunne jo nevnt så mange flere. Ole Einar Martinsen, Dag Risnes, Evin Pellerud, Erik Holtan. Det er mange av de som har preget norsk fotball senere, har vært her i Kongsvinger. Kongsvinger var jo oppe fra 83 til 99 i toppen. Så var det mange som trodde at ikke laget skulle komme tilbake i en tilsvarende situasjon. De var jo i denne situasjonen for 6 år siden. Spilte kvalifiseringskamp mot Kjelsås. 2-2 her, 5-0 på Kjelsås. Men da var Kongsvinger tippeligalag. Og her langt inn, og helt inn til keeper André Ulla. Det er svagt at ingen er mer aktive, mer aggressive for å bryte den ballbanen der. Det var ikke så vanskelig å gjøre det. Veldig passivt i fronten hos Bodø Glimt. André Hansen. Oppspill til Birkeland. Og det er en lett ball for Langnes. Ja, drister der av Halvorsen. Birkeland skåret 4 mål etter at han kommet inn til Kongsvinger. Så blir det nå i sin 7. klubb, Frode Birkeland. Svagt oppspill igjen fra Glimt. Slå ballen i bakrom uten at noen tar initiativ inn der. Det er en dårlig blanding. Ole Arvid Langnes altså. Kom inn for Glimt på slutten. Spilt 5 seriekamper for Glimt i år. Har møtt Charles Berstad tidligere, som har spilt i begge klubber. Vi har nevnt Langnes, og nevner også Dybendal. Det er vel de 3 mest kjente som har spilt for disse 2 klubbene. Og ut, lang ball ut fra Kristoffer Paulsen, som altså er høyrebekk. Halvorsen er venstrebekk. Og så har vi da Kato Hansen og Fredrik Kjølner i midtforsvaret til Glimt. Der Birkeland en ny mulighet, men det er ikke offside. Registrerer, jeg har ikke sett Kongsvinger før i år, men registrerer at det er veldig hissig på å ta initiativ i bakrom når muligheten byr seg. Og i den grad vi kan si at noen har preget åpningsminuten her, så er det Kongsvinger som har kommet best i gang. Jeg gir bort ballen litt unødig, naivt. Dette er da Ole Arvid Langnes, det forstår vel de fleste. Så det er lange innkastet. Nå skal vi ha stussen fra Glimt. Det kom, men ja, ikke helt slutt. Berg-Runar. Kato Hansen da. Det betyr at midtstopperkollegaen Kjølner har gått inn i feltet. Se om det er mer fart i de nå, men nå er det dårlig slått. Dårlig utnyttet der, og en mulighet til. Igjen er det dårlig slått.
en dårlig klarering, så nå er vi inne i en dårlig periode, Arne. Ja, det. Var mye dårlig på en gang. Ja, vi hadde to semifinaler i køppen, så møttes jo disse i 96. Da var Glimt det store laget, vant 5-1 og 2-0 i de to kampene. Paulsen kaster langt. Det gjør han, og Kjølner er der. Høyt. Og så tilbake igjen til Paulsen. Vært mye Glimt nå, her. Får ikke skikkelig treff der, og Runarberg, og da gikk det på den måten. Fin bevegelse, kom seg foran og fikk kontroll på ballen, men treffer aldri i skuddforsøk. Ludvigsen altså på venstre side foran hos Glimta. Stig Johansen i midten, og Bjørkan på høyre. Bato Hansen her. Bra passning til Runarberg. Så kommer Glimt-forsvareren foran der, nummer 7, som er Byfuglien, omskolert til Beck. Spiller på Kongsvinger. Han gjør det. Nummer 7 hos Kongsvinger altså. Venstre bekken. Nå er det en god Glimt-periode, men passningen, ja, det skal vel gå mot et frispark, ja. Og fra en farlig posisjon der. Det er det, så da får vi vel opp, skal vi se. Den som skal ut og ta dette her. Det er vel André Hansen. André Hansen som skal... Nei, han slår med høyre. Som skal forsvinne ganske snart nå til Heerenveen i Nederland når neste kamp er slutt opp i Bodø. Her da. Det er bra slått. Ja, veldig bra. Det er farlig. Avslutning og glimrende redning. Kjempemulighet. Kampens største mulighet. Ulla... Unnskyld. Ulla redder der. Fin stuss. Bra avslutning. Så hardt, men det er flaks her, ser vi det igjen. Ser her. Ja, det, han skal jo redde den, for det er ikke mye fart i ballen, men likevel står der han skal Ulla, årets spiller i Kongsvinger. Det er ikke noe skikkelig skudd, det er nærmest bare en dytt, men det er nærme gold. Og André Hansen igjen fra venstre, det er igjen bra slått. Åh, det er feilregnet keeper der, ballen gikk forbi Ulla. Og Teting hadde igjen en mulighet. Ser vi kommer Glimt høyt, prøver å ta Kongsvinger tidlig. Ute hos Kongsvinger er Kristoffer Kalsegg fra klubben fra Eidsvoll-turen. Så er jo mange basert på distrikter rundt her. Det gjelder blant andre nummer 20 der, Ole Marius Hansen, som kom fra Nybergsjøen. Mange gode spillere opp gjennom tiden fra Trussel. Morsomt med nummer 20 og nummer 18 på midtbanen hos Kongsvinger. De har tidligere vært gode i andre idretter. Nummer 20 Ole Marius Hansen, norgesmester i hundekjøring. Nummer 18 Lars-Erik Fremming, keeper i ishockey på ungdomslandslag. Runarberg. En viss fordel av en vind da Bodø Glimt her i denne første omgangen, og synes jeg nå etter hvert at Bodø Glimt har et bra tak på det etter at Kongsvinger de første 5-6-7 minuttene var gått med her på Jemslund. Ja, er det frispark for Glimt? Bjørkan ville ha det, men jeg tror ikke han får det, han får bare et innkast. Ja, jeg synes han ble hindret der også med Bjørkan, men da skal vi vel ha det lange kastet igjen med påfølgende stuss og Kjølner opp i bakrommet der. Einar! Nei, annen variant til Cato Hansen. Ja, det er farlig. Mot, var det mot Stig Johansen, den litt passiv Johansen der. Ingen offside. Bodø/Glimt har vært igjen i en fæl periode når det gjelder skåringer. De har ikke skåret på de tre siste kampene i tippeligaen. Og på de åtte siste kampene så er det bare to matcher de har skåret. Men det er små marginer. Vi så i Molde, de kunne fort ha tatt ledelsen og vunnet i Molde hvis Runarberg hadde skåret på det straffesparket. Og hadde en kjempesjanse bak like etterpå.
og så vinner altså Molde. Vi må legge til at de har ikke skåret mye mål, men de har brent også veldig mange store sjanser, inkludert straffespark. Og her Farlig. Får ikke skuddhold. Stig Johansen som mister en lett ball. Vi har vært inne på det tidligere, Egil. Glimt er veldig aggressiv inne på banehalvdelen til Kongsvinger. Her en offside, og Kongsvinger får ikke mye ro i oppbyggingen der. De satser vel på at de skal være sterkere, temposterkere enn Kongsvinger. Prøver å ta de tidlig, ta de høyt, og så langt så har de i en viss grad i hvert fall lykkes med det. Har skapt en sjanse og har trykt litt på nå i åpningsminuttene. Svinger opp mot Birkeland, vi har sett det. Bufuglin slår mot motsatt side. Svinger får det lagt inn, har mange folk inn i feltet. Og skårer faktisk Kongsvinger og leder 1-0. I en god Glimt-periode så leder Kongsvinger, og det er selvfølgelig Frode Birkeland igjen, som skårer. Han har skåret fire seriemål tidligere, og her skårer han. Og jeg nevnte, han var med å spille, han kom opp, skåret den avgjørende kampen i Alta i fjor, og her gir han hjemmelaget ledelsen 1-0 i en god Glimt-periode. Nødt å gi ros her også til Espen Nystuen, som gjør et kjempeforarbeid. Vinner først duell, kommer seg løs på høyre, her ser vi det. Tror er Espen Nystuen i hvert fall. Ja, det er glimrende gjort både av Nystuen og av Birkeland der. Nærmeste stolpe og en perfekt stuss. En flott scoring, men som du sier Arne, det er det første de har hatt. Men det er lov det. Og ingen frispark der. Kongsvinger har tapt i første divisjon mot de sterkeste lagene her hjemme, både mot Start, mot Ålesund, og til og med mot Raufoss har de tapt her på Hjemslund. Men nå leder de altså mot første divisjonslaget fra Bodø. Vi får et langt innkast fra bekken Paulsen igjen. Så kommer stussen. Og der er Kongsvinger, og ballen fyker over. Kommer til sånne nesten sjanser på disse lange kasta. Det har faktisk skjedd bare to ganger etter at man fikk den nye ordningen med disse kvalifiseringskampene, at laget fra første divisjon har slått ut lag fra tippeligaen i kvalifiseringskamper. I 99 slo Start Strømsgodse, og i 2000 slo Sogndal Vålerenga. Skal Kongsvinger bli det tredje laget? De ligger godt da nå, men det er langt igjen. Så innlegget igjen mot Birkeland. Ja, den er lurt! Kjempelurt skudd og redning. Og så vidt jeg kunne se fra Fremming var det. Midtbanespilleren, tidligere ishockeyspilleren, får ballen ute, langt her ute. 20 meter, keeper litt ute, men det er en fremragende god prestasjon også av Langnes, som går tilbake og får den til corner. 2-0 der til Kongsvinger. Da hadde utgangspunktet vært veldig, veldig bra her i begynnelsen av kampen. Det ledet Kjelsås på de her oppe i forrige kvalikamp de hadde, Arne. Husker det endte altså til slutt da 2-2 i den kampen. Her er farlig. Ja, kommer opp der Kongsvinger og får avsluttet. Det er overraskende at de vinner hodeduellene der oppe mot sterke midtstopper hos Glimt. Frode Birkeland heddet inn 1-0, og var det Birkeland igjen som var sist på ballen? Jeg tror Kø var tre Kongsvinger-spillere som var oppe på den. Vi ser da hvordan Glimt takler denne motgangen. Bra, Kalsik. Kalsik kom forbi, og Kalsik blir dyttet, og Kalsik får ikke noe frispark. Dommer oppfatter det som en skulder mot skulder. Og Kalsik blir liggende. Runa Berg. Bra ball til Bjørkan, ja, som roter den bort. Mottaket der, første berøringen til Bjørkan er ikke bra nok, og ballen over kortlinja.
Bjørkan skal få den ned på bakken. Han har fått kontroll på den og utfordrer med farta si. Han diskuterer om det da var frispark. Nei, sier dommer Stadberg. I grenseland, sier vi Arne. Det kan vi gjerne si. Hansen tapper i lufta. Og så får vi et indirekte frispark, farfullt spill. Si på innsatsen her, og litt grann tøff. Ja. På ballen først. Ja. Og litt temperatur der ute er etter denne taklingen. Og det er jo slik at kort som oppnådd i serien tas med inn i disse kvalifiseringskampene. Det betyr at, Fremning nummer 18 hos Kongsvinger ligger dårlig til, og når det gjelder Glimt så Teting, Kato Hansen, Runar Berg og Kristoffer Paulsen i farezonen. Får de kort her i dag, så må de stå over kampen i Bodø neste helg. Det vil si overraskende bra åpning av Kongsvinger. Ja, det var akkurat som Glimt var i ferd med å overta og ta initiativ i kampen, og så kom Kongsvinger med skåringen, og etterpå så virker det som Glimt nå har vært rystet over å ha kommet under 1-0. Tøting, den tidligere Kjelsås og Scheid-spiller, er fra Nord-Norge og kom altså tilbake da til Nord-Norge og til Glimt, og har vært en forsterkning for Bodø, og det har vært et tap for Scheid. Scheid som mistet Fredheim, Holm og Daniel Bråten og Teting, og likevel greide å holde seg flott i første divisjon. Det vel folk som kommer fra offside, og de markerer det og går tilbake. Runa Berg. Fordel for Kalsegg og for Kongsvinger innlegget. Det greit for Langnes. Stedet vinner her, vinner i dueller mer eller mindre på innsats og tæl. Og er det laget som vil mest ut på banen her akkurat nå. Se her da, kjempemulighet igjen. Og der er Langnes og avverger. Nok en gang eksempel på hvor villige de er til å gå i bakrom og tar initiativ. Det gnistrer litt av Kongsvinger akkurat. Ja, det med entusiasme, det gjennomsyrer jo hele klubben. Også de som er utenfor banen. Det med entusiasme, folkelighet og forholdet mellom supporter og spiller og ledelse. Det har vært i sentrum her på Kongsvinger etter at de kom i 2000 ned igjen fra Tippeliga. Gode vafler her, man. Veldig gode. Frispark igjen. Mye folk foran golden. Den går nesten i mål. Den var skummel, og Ulla tar ingen sjanse der og slår til hjørnespark. Jeg tror ikke han hadde gått litt, men ja, skummel den fra Glimt. Nå er han trygg hvis han slipper den, men han går ikke inn. Og Kongsvinger legger igjen en da på topp, slik at Bodø Glimt må ha to spillere rundt midtstreken når dette kommer fra André Hansen. Dette hjørnesparket, nærmeste stolpe. Står i kø. Det er farlig. Ja, det er en stor sjanse, men skudd til side fra Kato Hansen. Et nytt hjørnespark for Bodø-laget. En stor mulighet, der ser vi det. Bra der Byfuglien, og han hadde vel reddet hvis ballen hadde gått innenfor. Startet på 16 meter, Glimt. Og her da, kjempemulighet igjen for Glimt. Heading, stuss, like til side. Får lov til å stå veldig alene der. Jeg tror det er Håvard Halvorsen. Det er Halvorsen som kommer opp der i bekken. Både Halvorsen og stopperne kommer jo opp på disse dødballsituasjonene. Der hadde ikke Kongsvinger noen på stolpen, og den ballen hadde gått inn hvis den hadde vært på riktig side av stolpen der nede hos Ulla. Halvpå
halvparten er spilt av denne første omgangen. Kongsvinger leder 1-0 etter skåringen til Frode Virkeland. Overraskende at Kongsvinger henger såpass bra med tempomessig. Det er liten forskjell på laget. Riktig nok til at jeg har 3-2 i sjanser til Glimt, men kampen er jevn, og det er Kongsvinger som har den største entusiasmen. Trådte mest i nærkampene, og akkurat det har vært avgjørende. Frispark får de her, og en farlig posisjon for Glimt, og de har vist at de er gode i lufta, så dette er en ny fin anledning for hjemmelaget. Se om de kan vinne en hodeduell igjen her på Kongsvinger og få en 2-0-ledelse. Som Egil Olsen sa, det hadde de mot Kjelsås da de spilte kvalifisering for 6 år siden. Det er 2-2, tapte 5-0 i kampen i Oslo. Og Glimt legger ikke igjen noen, trekker ned alle 11 spillerne innenfor 16 meter. Overraskende, ja. Det er ikke spesielt godt frispark. Grunnen til at Lange skal drive og dreie tida så mye bak der. Selv om 0-1 naturligvis ikke er et håpløst utgangspunkt når de kommer til Aspmyra, så er vel ikke det noe å satse på. Dom her på Fremling. Men passningen er dårlig. Bruker for lang tid. Da er det jeg litt overrasket at de ikke har sett litt oftere at de kommer i større tidsnød enn det de har gjort så langt. Glimt har ikke klart å presse de så aggressivt og ødelagt rommet for de, sånn som de helt opplagt har satset på å prøve. Kongsvinger kommer seg løs, og de får tid til å spille fotball. Her har vi Nyberg av Finnen som kom hit i 2002 fra Vasa. Nye skade til Bunsen har spilt en god sesong i 2004 for Kongsvinger. Ja, var litt optimistisk til veggspillet, i hvert fall når presisjonen var såpass dårlig der borte. ...2700 tilskuere hadde de mot Skeid i vår. Det er det beste publikumstallet de har hatt denne sesongen på Kongsvinger. I dag så overstiger vel... ...overstiger det tallet, vil jeg tro. Vi hadde et gjennomsnitt i første divisjon på 1850, og det var bare 3 lag som var høyere. Ålesund, Start og Bryne. Skal vi tippe deg litt over 3000 her, Arne? Det gjør vi. Det er fullt på sittetribunen, og dere ser selv hvordan det er der på ståtribunen, hvor Glimt-supportene står rett utenfor 16 meter hos egen keeper. Møter Stig Johansen, men det blir ikke noe av det. Jeg synes etter 1-0 så har det jevnet seg ut, og Glimt har kommet til den ene sjansen, den store sjansen ved Håvard Halvorsen. Her da, Runa Berg. Byfuglin, ja, det er også her. Men de lever litt farlig der, fireren til Glimt. Ta sjansen på å stå, men det er en meter, for ikke å si to. For en gang skyld så holder Kjølner seg hjemme. Berg. Ja, der ser at det er offside der. Utgang og bare kommer seg ut. Runa Berg og Andrea har kanskje ikke fått det overtaket på midten som han skulle tro på forhånd. Neida. Hansen, Nystuen, Fremling har klart seg bra på den sentrale midtbanen til Kongsvinger. Det er greit, og igjen tar Glimt ned alle spillerne, lar ingen ligge igjen på midten.
helt inn til Glimts keeper. Som spilte her i 7 år altså fra 1996, Ole Arvid Langnes. Lagmanns får her et frispark. Tråkket til nærkampene Kongsvinger. Litt på kanten noen ganger, men det gnistrer vilje. Du var inne på det. En av faktorene som har talt i Kongsvingers favør i første 28 minuttene her. Kjølner langt inn. Der kommer Ulla ut, og det er en lett ball i og med at han ikke blir noe presset og truet her inne i feltet. Har du litt rekkevidde da, André Ulla. Ikke hvor høy han er, ja, men det er godt over 1,90 vil jeg tro. Kongsvinger igjen til Kalsvek på venstre kant. Så kommer Byfuglin og overlapper. Velger en skuddvariant. Ville jeg spilt på venstre til Byfuglin? Nei, det gjør gammelen en feil. Blåser frispark i en situasjon hvor Glimt hadde fått kontroll på ballen og hadde en brukbar overgangsmulighet. Da kan du drøye litt med å blåse, dommer. Men at det var en grei offside, han kommer jo fra... Ja da, den er klar. Han blåser i det, man får en overgangsmulighet. Da kan den bli et bytte, ja. Ja, det gjør det hos Glimt. 16 kom inn. Som er Tom Høgli, ja. Farten så ikke jeg det, men det skal vi finne ut etter hvert. Her har vi Bjørkan. Liten ut av den. Bare sjekker med frispark. Ser halvtimen. Og har fått en halvtime som ikke ble akkurat sånn som vi hadde forventet. Det har Kongsvinger framstått mer positivt enn vi hadde regnet med. Her vinner i hvert fall Paulsen en duell. Byfuglin. Fort til Runa Berg. Den gikk ut. Og så kommer Kongsvinger på høyre, stopper opp bevegelsen. Og så kan Bjørkan bruke fart. Det er dristig av Ulla og heldig. Hva ville Stig Johansen der da? Så vidt jeg kan se, Arne, så er det Stian Tjeting. Ja, han ble skadet i den duellen, så det er ikke urimelig offside der. Han er ikke begynner til å gå til ballen i det hele tatt. I alle fall har nummer 16 Tom Høgli kommet inn for Glimt. Har vi Tetinger her, ser vi den. Høgli har vært utpå i 13 kamper for Glimt denne sesongen i tippeligaen. Laget ligger under 1-0 mot Kongsvinger fra 1. divisjon. Glimt-spilleren tok en sjanse og løp der og håpet at ballen skulle gå over Kongsvinger i bekken. Så er Kalsegg på vandring i midten. Litt sløft spill av Glimt her i en periode nå. Runa Berg tilbake igjen, ja. Og Hansen. Igjen et eksempel på viljen i Kongsvingerlaget. Bryter foran, setter fart på. Runa Berg.
kommer Glimt med Ludvigsen. Og Ludvigsen skjuter, godt skudd. Og var det redning eller var det stolpe? Jeg tror det var redning, men jeg skal se det kanskje om igjen. Fin kombinasjon der mellom innbytteren Tom Høgli. Ser her kommer Ludvigsen til skudd på 20. Ja, redning. Skåret 5 mål i tippeligaen i år. Ludvigsen, og denne ballen går greit over målet til André Ulla. Måltørken til Bodø-Glimt fortsetter. Ser Trond Ludvigsen her. Det er jo bare å få kroppen bak og få kontroll der for Ulla. Hansen. Hansen har altså gått inn i en mer sentral rolle på midten da, og Høgli i venstre midtbanerolle. Runa Berg holder selvfølgelig plassen på høyre midtbane. Ja, der så vi skåringen til Frode Birkeland. Pasningen fra Nystuen. Kongsvinger legger den inn på topp. Nytt langt innkast. Kjølner opp sentralt foran keeper. Stig Johansen, toppskåreren. Det er jo synd at han må ut for å ta det kastet. Han burde vært inne i boksen og rota inn en ball for Glimt. Hansen. Paulsen. Her har vi André Hansen igjen. Han bruker ikke det han har mest av, nemlig farta, igjen mot en, uten sikring, så skjønner ikke jeg hvorfor ikke Bjørkan utfordrer mer. Med Jensen, høyrebeken Jon Jensen. Hårde passning. Vi ser nok Kongsvinger får ballen, så går det fort fremover. Ja, og det går ikke alltid like fort hos Glimt. Det er blitt en myte om at de er så veldig gode på kontringer. Det tror jeg er en sannhet med store modifikasjoner. André Hansen, det er frispark Glimt. 10 minutter igjen av første omgang. Har et visst trøkk. De har hatt flest målsjanser, men ikke de helt store. Så sånn helt ufortjent er det ikke at Kongsvinger leder. De vil mer, men det vil forundre meg om ikke kapasiteten til Glimt vil bli litt tydeligere utover i annen omgang. Fra høyre er det ofte Kato Hansen som slår disse lange innleggene. Og nå trekker faktisk Kongsvinger i alle også. Se da om de tar sjansen på å komme av helhjertet med mye folk. Ja, her har vi støtte fra Byfuglien, bekken. Innlegget, det er for dårlig. Har litt halvhjertet hele kontringen. 2004-2003 sesongen er jo paralleller og Glimt da med 94-93 sesongen. 93 var jo Glimt veldig bra, ble Norgesmester, nummer 2 utfordret Rosenborg. Samme gjorde de i fjor, men året etter, altså i 94 og 2004, så var det å kjempe helt i bunnen. Og i 94 ble det jo reddet av utvidelsen av tippeligaen til 14 lag. Da var det ingen kvalifiseringskamp da Glimt var tredje sist i tippeligaen. I år er det det, og her er Ulla ute og har kontroll. Det der er ikke bra. Nå hadde Glimt muligheten til å sette ballen i spill fremover tidlig. Bruke 3-4 unødige trekk etter minnmenning i bakre fire. For så å løfte langt og høyt inn lett ball for Ulla. Det er dårlig angrepsspill. Hansen, frispark Glimt. Løpt med bakfra der, André Hansen. Luna Berg langt tilbake på banen. Driver og slår støttepassninger til spillere i bakre firer.
drar Glimt tempo ned. Veldig, og det er jo Glimt som ligger under. Jeg skulle tro at det var omvendt. Her er Bjørkan. Bjørkan igjen. Stopper liksom opp, Runa Berg. André Hansen tilbake. Stillestående nå i Glimt-laget. Spiller i en form for fotball som er veldig gunstig for motstanderlaget. Dette er like helt sikkert Kongsvinger veldig bra. Offside. Det skal han ikke blåse på. Nei, det har, så Kongsvinger får deg ballen, og Birkeland har den. Og Kalsik er på venstre, men passningen fra Birkeland får dårlig. Og det er frispark Glimt. Og så får Skjæren Reik der, og Glimt får ikke den fordelen de skal ha ved et frispark, for det er tilsnakk til bekken til Kongsvinger. Byfuglien, som er omskolert som venstrebekk. Og Kongsvinger med alle tilbake. Kato Hansen. Her da! Offside. Han har vært opp under flagget, Tore Åland, som har hørt det. Men Kongsvinger har ballen. Ingen vil stoppe. Offside er helt riktig. Klar. Fremming, flink med ballen. Snakker nå altså om nummer 18 hos Kongsvinger. Til ishockeykeeperen. Så kan... Nei, upresist igjen. Dårlig mottak i hvert fall. Ser at Kongsvinger nå vil mer i duellen og vinner de fleste. Og et av punktene vi har skrevet ned når det gjelder hvorfor Kongsvinger etter min mening da overraskende leder kampen, i hvert fall overraskende sett på forhånd. Men når vi har sett de første 40 minuttene, så forstår vi godt hvorfor Bodø-Glimt har så få nettkjenninger i tippeligaen de siste kampene. Ja, liten bevegelse i laget, og matcher ikke Kongsvinger på det som har med tærne å gjøre. Skal vi se, kan det bli en ny mulighet? Ja, det er i hvert fall avslutning fra spissvinkel over fra Birkeland, og det er vel greit å avslutte når man kommer der. Ja, han har ikke noe med seg heller, så han har ikke så veldig mye annet å finne på. Han måtte eventuelt vært å finta og prøvde å komme inn i en bedre vinkel. Skudd fint og dratt innover, men prøver å skyte. Fart i skuddet, men det er over og utenfor. Det var ganske lurt av Skogheim å snakke med sin venn Ståle Solbakken og få Birkeland hit. Det har vært veldig viktig for Kongsvinger også. Ikke bare har skåret mål i dag, men han skåret jo målet mot Sandefjord. Det viktige 1-1-kampen, skåret målet mot Moss. Og altså har gitt Kongsvinger i dag en 1-0-ledelse mot Glimt. Her er Stig Johansen som ligger nede. 3,5 minutter igjen av denne første omgangen. Har vel ikke fått sett de beste egenskapene heller hos Stig Johansen denne første omgangen. Vært opptatt med uvesentlige ting for en spiss, nemlig innkast. Og her er Kato Hansen og Ulla. Stor rekkevidde. Slår hun så rett på med så stor høyde, så blir det ofte keepermat. Frispark der i Kongsvinger, det går til Glimt. Det er det tidlig. Bjørkan. Får et frispark, ja, det billige slaget vil jeg si der. Ja, da gjør det. Og så blir det gult kort, ikke på grunn av fellinga, men på grunn av at ballen blir sparket bort, og det er Fremming som skal ha fri av det gule kortet, tror jeg. Og da er han borte fra kampen i Bodø, må stå over, og det er synd for Kongsvinger. En av de mest fremtredende her i første omgang hos Kongsvinger, må være hjemme og får ikke spille i Bodø. Han får det være med opp.
straffen sikkert, men han får i hvert fall ikke spille, det det viktigste for han, tror jeg. Her har vi Kalsek. Så han blir taklet, og Bodø har ballen, kan ikke være fornøyd med de første 43 minuttene her. Kongsvinger desto mer fornøyd med det de har gjennomført. Det har ikke vært noe jordet hos Kongsvinger, spilt på det de kan. Langt fram, og så en fin ball mot det. Åh, farlig, men han får ballen ut av Langnes. Det var Brottkorp som nesten kom igjennom der. Har vært bra på trening nummer 11 her i det siste. Har skåret tre mål, Brottkorp, som en av spillerne som kommer fra egen stall i Kongsvinger. Med fire kort Fremming før dagens kamp, og hvis alle informasjoner fra fotballforbundet riktig, at de tar med seg kortet, eller kortet ned, så han med fem kort tilskuer til neste kamp. Og det tror jeg Fremming der forstod da han var borte og snakket med dommer. Det bør spillerne være klare over når kampen starter, hvem som i faresonen og ikke. Den lur. Det Paulsen som kommer inn og avverger for Bodø Glimt. En offside på 20 meter. To minutter lagt til. For Bodø Glimt i denne første omgangen. Et frispark igjen for Kongsvinger. Får ut kort til. Ja. Denne gangen så var det André Hansen som da ikke i noen farisjon, så han får spille. Hvis han får et kort til da. Det et kort poeng, da det vel vanskeligheter for Hansen i Bodø. Vi på overtid. Kongsvinger. Kongsvinger får en ny mulighet her. Inn i feltet. Der Fredrik Kjølner oppe. De som har fulgt Glimt veldig nøye år sier at Kjølner årets spiller i Bodø Glimt. Der levde Kongsvinger veldig farlig. Der Bjørkan i vei inn i alene med keeper hvis den passningen går igjennom. Så det Kongsvinger. En mot en. Uten sikring. Innlegget, det blir for dårlig. Ja, da tror jeg vi bare konstaterer at det Kongsvinger som kommer til å gå til pause med 1-0-ledelse. Om ikke det helt fortjent, så har det i hvert fall prestert en omgang som vi har vært helt på høyde med Glimt. Har vært bedre enn Glimt på innsats og tæl. Har skapt nesten like mange sjanser. Det fint å si det med innsatsutferd, for jeg hadde ventet mer såkalt guts fra Glimt i den situasjonen de nå har kommet i. Glimt har jo nå 12 sesonger på rad i toppdivisjon. Og der første omgang over, og vi går til pause med denne skåringen fra Frode Birkeland. 1-0 til Kongsvinger i kvalifiseringskampen over Bodø Glimt etter første omgang. Og skåringen kom på den. Fotballkampen presenteres av Postbanken, Mastercard, Aktiv Kapital og leverandør av trådløs kommunikasjon, Norddialog. Ja, Vegard Skogen, dette var vel en drømmestart? Ja, vi kom godt i gang med en scoring, selv om Bålind tar vel den første store sjansen. Men så har vi spilt oss litt mer inn i matchen, og jeg synes vi til tider styrer den, men
Det er helt åpent, det er 1-0 og nok så jevnt. Hva sier du til spillerne i garderoben? Nei, at vi bare skal fortsette med det vi ble enige om på forhånd, for det synes jeg har fungert bra. Vi har lokket bakrommet og la ikke Bodø komme rundt på kanta. Vi har med oss også assistenttrener i Bodø-Glimt, Jan-Erik Bjerk. Hva er det som ikke butter? For noe er det som ikke fungerer her. Ja, nei, altså det fungerer ikke. Vi var enige om før kampen at vi skal gå ut og så feie over Kongsvinger. Altså, og ta de høyt oppe og presse de skikkelig høyt og vise hvem som er sjef. Og det gjør vi overhovedet ikke. Og så slipper vi de inn i kampen og får en scoring som, på ett angrep. Og så har de ett skudd i tillegg. Og så har vi noen sjanser som vi ikke putter. Og det har liksom vært melodien vår ganske lenge nå. Men nå håper jeg at vi klarer å justere litt i pausen. Og at vi klarer å holde ballen i laget og spille sånn som vi bruker å gjøre. Det er da vi har sjansen på det her nå. Tilbake på Ullevål stadion. Vi sitter da her til nye serie. Er det verdt å minne da om kvinnekøppfinalen senere i dag? Og det er jo da køppfinalen for menn også i morgen, så derfor har vi plassert oss på Ullevål. Her sitter Åge Steen og Karl-Petter Løken, og dere har fulgt nøye med på første omgang. Ja, de har blitt tatt på det meste innen fotballens ABC, ikke minst på dette med innsats og gøttkamper. Ja da, vi så en publikum som representerte litt hva Glimt har stått for i første omgang. Vi så en stor gjesp. Fullt så gærent har vel ikke vært, men det har ikke vært bra. Det har gått på det med entusiasme og tæl. Men du vet, når du skal stå veldig høyt og prøve å ta Kongsvinger på tempfangsivt og presse Kongsvinger langt oppe på, så er ikke på å si Bjørkan, hverken Bjørkan, Ludvigsen eller Stig Johansen, de flinkeste til akkurat det, og det har de slitt veldig med. Du er nødt til å ha tre på topp som jobber knallhardt hvis du skal få til et vellykka høyt press, og det har ikke Glimt klart. Så spørsmålet er om de rett og slett burde legge seg litt grann lavere, og heller bruke mer krefter skikkelig når de har ballen i laget. Men det har vært dårlig stelt både med kontringer og ikke minst når de har startet bakfra. Og da virker det som Vegard Sandnes skal inn på oss Bodø-Glimt, spiller nummer to. Og hvem tar de da ut? Tar de ut en bekk eller en kantspiller? Vegard Sandnes har vært inn på 22 kamper i tippeligaen i år. Begynte altså på benken i dagens kamp. Kongsvingerlaget har enda ikke kommet ut her. Leder 1-0 i denne kvalifiseringskampen, og som jeg vel nevnte i første omgang, så er det skjedd bare to ganger at lag fra første divisjon har slått ut tippeliga-laget i disse kvalifiseringene. Og det er Håvard Halvorsen som skal ut, altså venstrebekken Halvorsen ut, inn nummer to, Vegard Sandnes. Han rett inn på venstre bekk, kanskje? Ja, vil tro det. Skal vi se hva Glimt kan greie i motvind her på Gjemslund stadion i andre omgang. Frode Birkeland i sin sjuende kamp, i sin sjuende klubb. Og det er han som har skåret kampens eneste mål da. Vi ser at han går rett inn og tar venstre bekkplassen til Håvard Halvorsen, Vegard Sandnes. Vi ser da om Glimt klarer å omstille seg og komme ut på banen nå i annen omgang som et nytt lag. Det er noen som får det til. Det er ikke alltid så enkelt hvis du har hatt en dårlig første omgang. Startet han i hvert fall annen omgang med en dårlig pasning. Forsøk på et oppspill som gikk rett over sidelinjen på motsatt side. Så viser Kongsvinger også. Ser at Høgli får ikke noe gratis med en gang Glimt-spillere har ballen, så er det Kongsvinger-spillere oppi. Det er Jensen som er høyre bekk her hos Kongsvinger, og som får innkastet. Sandnes involvert med en gang. Det gjør han bra. Han forsøker å skjerme ballen ut, men får i stedet et frispark der for angrepet av Are Brodtkorp.
en ting er å komme litt tett opp i, men når du i tillegg legger armene rundt halsen på motspilleren, da er ikke noe bønn. Da skal det være frispark. Kjølner med langt oppspill. Vinner hodeduell. Bjørkan som har ikke har hatt noen store første omgang. Så kommer Kongsvinger. Det er frispark for hjemmelaget. Kjølner er alt for sent ute. Og som i første omgang så virker det som på disse dødballsituasjonene at Glimt rekker ned alle rundt egen 16 meter. Legger ikke igjen noen på topp. Ja, nå er det Ludvigsen blir liggende igjen oppe. Og det betyr at Kongsvinger ikke kan sende fram alle spillerne sine. Ja, det har klitt, så har lagt Ludvigsen og Bjørkan på midtstreken på hver sin side. Og banka ballen høyt opp hvis vi hadde fått en klarering. Inn fra Jensen. Det er en fin manøver, og Kongsvinger beholder ballen, diagonalpassning. Ludvigsen. Han har fart til å komme seg forbi. Bødli, André Hansen. Og så der han. 5-3, og så mister de ballene, så det går ikke fort fremover med Glimt. Litt aner vi, litt grann mer tæl og bryte foran, vi får se. Men kvaliteten igjen på passningen er for dårlig. Og Vegard Skogheim Assen som tok over for Kenneth Rosén her i 2002 har hatt kjempesuksess på Kongsvinger. Etter at han prøvde seg i Brumunddal og Lillehammer var det vel, uten den store suksessen, så har suksessen til de grader kommet her på Kongsvinger. Frispark for Glimt. Har vel noe med tid og sted og kjemi og sånne ting. Det er ofte det, Arne, at en trener har kjempesuksess et sted og mislykkes et annet sted. Og vi har sett mange eksempler på. Du snakker ikke om det selv nå? Ja, jeg tror ta med alle som har holdt på et sted, har faktisk vært igjennom akkurat det der. Jeg tenkte sånn at vi stilles inn på Norge og alt det som foregikk der på 90-tallet og Wimbledon, men det er kanskje å gå... Ikke så gærent i Wimbledon som mange vil ha det til, skal jeg si det. Og innlegget kommer, og her da, får ikke kontroll. I stedet blir det dømt hens her mot Stig Johansen. Bare for å, ja, vi ser det klart at det er en hens her, bare for å presisere for de som ikke er helt inne i fotballen, så er det altså best i to kamper da. Og selv om Glimt ligger under 1-0 og skulle tape her i dag, så er jo ikke laget nede i første divisjon. Det er muligheter i returkampen i Bodø. Og nevner også, Arne, at det er bortemålsregel som gjelder her også. Så hvis det skulle bli 1-0, så kan for eksempel Glimt vinne 2-1 hjemme, og Kongsvinger er da videre. Ja. Og det er vel sånn da, hvis Glimt vinner 1-0 hjemme, og det ikke skjer noe i ekstraomgangene, så skal da Tippeliga neste år, 14. laget, avgjøres på straffespark. Nesten håper det ikke skjer. Det skal altså skje i cupfinalen i morgen. Hvis det er jevnt mellom Byn og Brann etter 120 minutter, så skal det for første gang opp med en straffesparkkonkurranse. Nummer to her er altså Jon Jensen. Så vi legger den ned på topp, og innkastet kommer. Inn fra Stig Johansen. Lett igjen for André Ulla, keeperen til Kongsvinger. Dårlig slått, alt for mye nær keeper, og det er for stor høyde på. Bra gjort av Kongsvinger. Har folk foran gålen.
Litt passiv der, Brodtkorp. Fullførte ikke løpet. Kunne kommet inn på lengste stolpe der og nådd den ballen. Spørs om ikke spilleren på venstre skulle komme seg til kortlinjen og slå tilbake. Det hadde vært mye lettere for Brodtkorp. Gjort er gjort, og utspill fra keeper Langnes. Det Brodtkorp som vinner den duellen. Det ble litt overraskende mye hodeduell. Aggressive Kongsvinger får ikke tilspillet sitt glimt. Sandnes. Nå kan det bli frispark på grunn av holding, men lar den gå. Ja, ikke på banen der. De prøver ofte å slå tidlig i bakrom. De vet at det kommer spillere på løp. Slå litt i blinde. Og det er lov når man hele veien er ivrig og tent på å komme seg inn i bakrommet så fort muligheten er det. Dette Glimt-laget var jo veldig bra i hjemmekampen mot Besiktas. Burde jo klart avgjort den kampen. Slått ut av Besiktas. Og i dag så er det store problemet med et norsk lag fra første divisjon. Så da, avslutning. Sånn farlig. Men ikke bra nok skudd, litt til side for mål, ikke nok trøkk i det skuddet der fra Runa Berg. Nei, ikke bare Runar har vært skuffende, men alle de tre foran der har spilt under pari. Så det er mye som mangler i Glimt. Når så mange spillere ikke spiller opp mot sitt beste, så blir det vanskelig. Han var inne på noe der i pausen, Charles Berstad, den gamle Kongsvinger-kjempen som ble Norgesmester for Glimt i 93. De fremtredende spillerne hos Glimt måtte stå frem, ta ansvar og virkelig markere seg hvis de skal vinne denne kampen. Brodtkorp. Paulsen. Det er mye dårlige, mye feilpassninger i utpressa. Mye feil på begge sider. Svinger. Og heldig der, faller Sandnes. Kommer Brodtkorp. To mann inn i feltet. Overlege over alle, nei. Det er jo en kjempemulighet her for Kongsvinger, men dårlig utnyttet. Fikk ballen der i føttene på 16 meter. Men Fremming var bra i første omgang, hadde jo en variant som Langnes måtte slå over. Her var det ikke så bra. Og altså stå over da kampen i Bodø etter å ha fått 5 gule kort i årets fotball. Vi sier serie. Ja, likevel så er det litt mer tæl og vilje i overgangsspillet til Kongsvinger enn til Glimt. Har de muligheten så setter de fart på. Og har ofte 2-3 spillere i boksen når innlegget kommer. Spiller på entusiasme og det de er gode til. Kongsvinger og Ryen får bare ballen unna. Her da, for dårlig heading. Ja, den kan Kongsvinger være glad for at det ikke skle igjennom, for der sto Kjølner helt alene på lengste stolpe, men ballen kom aldri dit. Her ser vi det. Blir den over til Kjølner, så får han en kjempemulighet.
kommer igjen. Hansen, og nå kommer Glimt da. På høyre. En bra passning. Johansen ser unna Berg. Dårlig passning fra Berg. Kommer Sandnes fram. Hansens langskudd stoppes. Det er noe av det bildet vi kommer til å få se resten av kampen dette. Glimt ligger og presser for scoring. Og så kan Kongsvinger få overgangene, og tar de overgangene så kan det bli farlig foran Langnes. Keeperen til Glimt. Høyre brått går opp igjen, så ser vi et eksempel på det her. Kommer med fire mann inn i boksen, Kongsvinger. Jeg har hørt innlegget har kommet. Det var folk nok, som du sa, Arne. De er flinke, Kongsvinger, til å komme fram med mye folk. Tar initiativ når muligheten er der. Tretten minutter snart spilt av denne andre omgangen. En i skåringen i kampen ved Frode Birkeland. Se nå da om Glimt er i ferd med å overta enda mer her. Det kan være ting som tyder på det, men det er nok en... Brottkopp får ikke kontroll. Fredrik Kjølner. Legger seg litt lavere nå, Kongsvinger, enn de gjorde i starten. Han får også ballen der, Byfugli. Han har ikke vært Bjørkans dag, dette her. Det er helt tydelig. Jeg har sagt en par ganger, de mest fremtredende spillerne hos Glimt har ikke klart å løfte seg spesielt mye i denne kampen. Større strekk i Kongsvinger-laget. Det bør gi Glimt bedre muligheter. Da må vi ikke surre bort ballen så enkelt som det som skjer der. Sandnes og Kjølner. Hansen. Det er da Bjørkan kommer seg rundt for en gang skyld. Det gjør han der. Han kan bli farlig. Innlegget blir nærmest blokkert. Så er det upresist. Se da han blir klar til å holde trykket. Står høyt nå, vil gjerne vinne den tilbake. Gjør det med en gang. Her er det ingen mann, og her er det straffespark. Det er nesten... Ja, det er på grensen, skal bli moro å se den etterpå. Det er... Ja, den er jeg veldig usikker på, men dommeren var tydeligvis sikker der, i og med at han ikke blåste. Men han, for all del, han var bedre oppe i situasjonen enn oss som sitter langt unna. Vår umiddelbare reaksjon, i hvert fall min, var at det der var det straffe. Vi hadde vært ivrig om han ikke hadde vært nærmere situasjonen enn vi er her nå. Men det er sikkert en vanskelig situasjon for dommerne der. Skal vi se? Vi ser da. Ja, men jeg tror dommeren gjør det riktig, ja. Vi ser igjen. Spiller Stig Johansen Bjørkan, og benken til Glimt, skal vi se igjen her da? Nei, vi får ikke se ikke. Vi ser mest reaksjonene til trenerbenken til Glimt. Det blir ikke noe klokere av. Tidligere, Vegard, på en god trekk!
Sandnes får glimt. Bruker lang tid hele, hele tiden. Misser på passning Stig Johansson. Som heller ikke har hatt noe heldig i dag. Mertene har skapt veldig lite fremover, og når han engasjert seg litt bakover på banen, så har ikke det vært bra nok heller. Ikke bestandig like lett å motivere seg for slike kamper. Skal vi se om straffespark igjen. Her Stig Johansen har ballen, vinner ballen, og så er Bjørkan på løp. Skal vi se, her kommer Bjørkan. Ja, jeg er enig med dommeren. Og her en stor sjanse, og Ulla får reddet. Mens vi ser i sakte bevegelser, så redder Ulla for Kongsvinger. Og vil se den en gang til. Da ser vi det. Kontroll har Jensen, også den farlige tilbake der. Så er ikke Ludvigsen heldig, og fangarmene til Ulla er der, og dermed står det fortsatt 1-0. Det er våkent av Ludvigsen, han lukter det tilbakespillet og er der han skal, men klarer ikke å lobbe ballen over keeper, som vel var det han prøvde på. Innlegget, der er Langnes. Konklusjonen på den straffesituasjonen er vel da at Stadberg, dommeren fra Harstad, gjorde rett og han ikke blåste straffen. Det begynner vel å bli sakte, men sikkert. Mer og mer glimt. For all del. Det er farlig. Og så Real bom der. Det var litt sånn i første omgang også. Glimt begynte å få tak og, på kampen, og så skåret Birkeland. Ja. Det er mye som kan skje her, naturligvis, men det, jeg ser ikke bort fra at det kan bli et trøkk, og det kan bli 1-1. Men det kan også bli 2-0 hvis Kongsvinger får en god kontringsmulighet, fordi så langt har de imponert meg i kontringsfasen. En fin sesong. Kongsvinger begynte veldig godt, så hadde de en mellomsesong, eller midt på sommeren gikk det ikke så bra. Det så ut til å være direkte på vei vekk fra alt som hadde med opprykk å gjøre. Og så kom de tilbake. Og det er Patrick Holtevel som skal inn etter hvert for Kongsvinger. Og så er det i bakrommet. Og kjempemulighet for Kongsvinger til 2-0. Kanon sjanse. Jeg sover bakre fireren til Glimt. Det var Kalsvik som kom inn der, og jeg skal ikke si at han burde skåret, men sjansen var i hvert fall veldig stor for 2-0. Se her. Han bør skåre der. Her ser vi det. De stopper opp. Jeg vet ikke om de venter på offside der borte. Det er det ikke. Og det er Cato Hansen som følger og som redder Glimt i den situasjonen. Frispark, ja. Ja, litt misfornøyd der vel, Runar. Ven mente at det var en fordel som burde gått. Jeg tror kanskje jeg skjønner Runa litt. Han har stort rom, og han er litt utenfor 16. Lagens tilskuerantall, 3502 har kommet til Hjemslund stadion i dag, og det er årsbeste. 2751. Var det mot Scheid i første kamp, og det til nå det beste. Her drar Kongsvinger ned de fleste. Det er vel for langt til et direkte skudd der. Forsøker seg på direkten der. På motsatt står Ludvigsen. Er det varianten, eller prøver Glimt på skudd fra 25 meter? De gjør det. Det gjør de, og den går rett i mul. Bra kamp. Cato Hansen var det vel. Også et nytt frispark. Det var farlig nå, Kongsvinger. Litt utenfor 16, ja. Hvis det er utenfor. Ja, det er godt spørsmål om det var utenfor. Ja. Vi ser her. Ja, ja, det er utenfor. Ja. Det er utenfor. Så vidt det her. Stig Johansen ligger liksom 1-1 i lufta nå. Og 1-1 ville jo være veldig viktig for og Glimt når det gjelder bortemålsregel og alt det. Da ville jo greie seg med 0-0 hjemme. Igjen er rett igjen Kongsvinger-spiller. Ja, som du sier, Arne, det er veldig viktig for Kongsvinger å ikke å slippe inn mål her.
og har et godt utgangspunkt. Vinne 1-0 her er et veldig et bra utgangspunkt å dra bort. Ja, det er så mye bedre enn 2-1 for eksempel. Ja. Lange fra Paulsen kommer her. Og igjen vinner Kongsvinger i lufta som de har gjort så mange ganger tidligere i denne kampen. Her da. Der ville jeg vel kanskje forsøkt et skudd og ikke et spill igjennom. Der skal være presis og alt for at det skal lykkes. De har løftet seg et lite hakk fra første omgang når det gjelder tæl og vilje. Det er faktisk ofte mer kvalitet skorter på. Også en misforståelse, men befriende fra Kjølner. Klarering som kan bli farlig. Her da, nei. Fordel av ballen var en hens der, fordel Kongsvinger. For sent etter i Glimt når det er en så lang og høy klarering. Nå skaper de litt problemer for seg selv. De over Birkeland, over Brottkorp. Det er farlig. Også, ja. Her det. Og bruker med lang tid da. Ja, og en dårlig avslutning, men ballen var borte i en Bodø-spiller, og det betyr hjørnespark. Og det betyr vel at Kalsek skal ut. Og nummer 13, Patrick Holte. Patrick Holte her foran hovedtribunen er jo en av de Kongsvinger-spillene som har vært med på mest. Vært innom Viking, vært innom Scheid og vært på 4-5 treningsturer til selveste Manchester United. Her fra Flisa, altså en lokal spiller som løper rett bort for å ta det hjørnesparket vel. Bra slått. Ja, så absolutt. Og det er i hvert fall et indirekte frispark. Ja, på grensen. Nei, det er på grensen til kortet jeg har sett, ja. Så kortet på. Så i hvert fall spille i Bodø, i Fuglien. Det skal jo sies egentlig at han ødelegger, og det er et veldig godt forsøk på en kontering for Bodø Glimt. Jeg er ikke sikker på om det er så veldig intensjonalt at han gjør så mye med vilje. Han kommer litt for sent, men det er riktig, han ødelegger en veldig stor mulighet. Så det er sikkert forsvarlig å gi kort. Trekk meg her. Ikke være enig med det, Sandi. Nei, jeg bør ikke være uenig med dommeren bestandig heller. Nei, det er riktig. Vegard Skogheim har nå 21 minutter igjen. Før det eventuelt er en seier for Kongsvinger her. Kongsvinger altså på kvalifisering for 6 år siden. 2-2 hjemme mot Kjelsås. 5-0 i Oslo. Beholdt plassen, gikk så ned fra tippeligaen året etter å ha vært i tippeligaen fra 83, selv om det ikke heter tippeligaen da, men i hvert fall toppdivisjon. Og nå, 5 år etter, så kan de spille seg opp igjen. Men det er langt fram for Kongsvinger. Det er en vanskelig kamp uansett som venter i Bodø om en uke. Skal Kongsvinger få det viktige andre målet da? Og legger Bodø Glimt igjen 2 spillere. Kanskje har de hørt på din kommentar, Egil. Legger en 2 på toppen nå. Trekker ikke ned alle. Gjør det nå. Så får vi noen nye beskjeder her, Arne. Farlig. Nå ikke stole på noen. Nei, det er i hvert fall et godt. Nå har jeg snakket med i hvert fall 3 fra fotballforbundet som sier at gule kort trekkes med. Og nå får vi altså høre her at dommerobservatører og fjerdedommer sier
at kort i serien ikke gjelder i kvalifiseringen. Så det riktig som sier regel, man kan ikke stole på noen. Det utrolig. Akkurat det sjekket jeg, som jeg sagt, tre ganger, for det visste jeg ville være et godt poeng i dag. Naturligvis, vi dobbeltsjekket det. Ja. Og så sier de her opp at det betyr at den gode midtbanespilleren Fremming da er med på den andre kampen i Bodø. Så får vi håpe at de nye beskjedene vi har fått stemmer. Ja, jeg håper de representantene fra fotballforbundet her har kontroll på reglene. Det var våre intervjuer. Ingrid Stenvold som kom inn og fortalte at hun har snakket med representanten, og de var helt klare på at det kortet, det betyr ingenting for Fremming. Det betyr jo noe hvis han får et gult til, da må han stå over selvfølgelig, men da er det rødt. Jensen for Kongsvinger. Birkeland legger igjen, for dårlig til Andre Hansen. Så har vi Kristoffer Paulsen. Glimt gjør et nytt forsøk. Kan jo nevne at den siste tippeliga-kampen her på Hjemsund, men disse lagene endte 2-1 til Kongsvinger på fem år siden. Og igjen så vinner de ballen greit etter innlegg. Og jeg nevnte vel også at her på Hjemsund stadion så har hjemmelaget hatt et overtak vis-à-vis Bodø Glimt i serien, men i Bodø har aldri, jeg sier aldri, Kongsvinger vunnet en tippeliga-kamp mot Bodø Glimt. Kampen inn i en dårlig periode. Kongsvinger ser ut og er fornøyd med 1-0. I hvert fall så klarer de ikke å skape noe særlig fremover. Bruker litt tid nå. Mange innkast igjen. Johansen ligger på midtstreken. God på dødballer, også Kongsvinger. Vi har sett at laget har vært godt i lufta. Matcha Glimt i lufta. Her er Kjølner og får ballen unna. Også et forsøk på skudd. Treffer hjørneflagget der borte. Jeg er også imponert over finnen Nyberg og den andre midtstopperen Ryen. De har gjort det vanskelig i dag for Stig Johansen der. Det er nok en av grunnene til at Stig Johansen har vært såpass nøytral og svak som han har vært i denne kampen. Ja, nesten usynlig. Jensen. Brottkorp. På Kongsvinger for å vinne ballen tilbake igjen og mislykkes den gangen her. Kan vi se om Glimt kan utnytte det til å sette skikkelig fart på og få fram mye folk når de omsider kommer til innlegg. Det kommer snart her. Her er Andre Hansen. Ja. Fikk litt tidsnød. Klarer ikke å presse den ned. Som altså reiser til Heerenveen til Daniel Berg og Hesta for å spille i RS-divisjon. Hvor jo også Erik Nevland er på farten for en annen klubb, ikke nok Groningen. Kanskje allerede helgen. Og her Hansens skudd, som du sa, får litt dårlig tid og ballen høyt over. Og Øystein Gåre har ikke mye å være fornøyd med i dag når det gjelder de 11 eller 13 som har spilt for Glimt. Laga framstår her nå, så holder de vel knapt tippeliga-nivå noen av de. Det er liksom en ny mulighet. Her kommer keeper ut, og Langnes er heldig. Tar en tøff beslutning når han går ut, mister ballen først, og så får han i kroppen og plukker han opp Ole Arvid Langnes.
Det jeg skulle si, det jo nye fotballkamper det neste år, Egil, og en... Ja, og en helt ny setting for å si det på den måten. Det kan være nye spillere i begge lag og alt det der, og en kamp på en måte lever sitt eget liv, så det egentlig litt farlig å si at dette her for dårlig. Altså, det kan endre seg. Vi vet jo at Glimt kan mye bedre enn det de har prestert her. Kongsvinger vet jeg ikke så mye om, men de har i hvert fall tross alt så har de framstått som et bra lag, særlig i første omgang. Så tar de ut Runar Berg og setter inn Trond Olsen her på slutten. Ja. Og vi ventet på at Trond Olsen skulle inn. Kanskje litt overrasket at det Runar Berg som går ut. Det betyr at han har sliter med et eller annet. Han har skåret 3 mål i år, Trond Olsen. Bare stått over 3 av kampene i tippeligaen for Bodø Glimt. Spiller med spisskompetanse, fart, og også ganske flink til å bruke farta sin. Ser man får gjort noe på de siste 13 minuttene her. Stor fart, god innlegg. Legger seg på venstre siden. Venstre kant, ja. Ja da. Det betyr at Ludvigsen er i midten sammen med Stig Johansen, en litt tilbake og trukket rolle, og Bjørkan fortsetter da på høyre. Så et glimt av Vegard Skogheim der, skal skrive det oppgaven nå i fotballforbundet på hva miljø betyr. Offside. Hva et miljø betyr innen fotballklubbene. Det ser ut som oppgave det. Det må det være. Men det er vel ikke skrevet så mange oppgaver om det tidligere, så det er vel en av grunnen til at han også skriver om akkurat det temaet. Andre Ulla langt ut. Kjølner. Ser hvor sterk han er i duellene. Finnen Nyberg. Var jo også i Finland en meget god bandyspiller. Snakker om nummer 2. Midtstopper Nyberg. Tøff takling av Jensen. Jon Jensen. Med to mellomnavn, Reidar og Torseth, men vi bruker bare Jensen. Jon Jensen. Og så innlegget. Får ikke løftet det skikkelig, og Kongsvinger slår unna. Det er stort sett det de kommer til å gjøre nå resten av kampen, vil en tru. Slå unna. Jeg trodde altså på forhånd at det skulle være større forskjell på bunn tippeliga og toppen første divisjon. I hvert fall når vi snakker om lag nummer 3 i første divisjon. Men den forskjellen har vi ikke sett her på Hjemslund i dag. Nei, og Glimt har, selv om de har hatt litt mer trøkk og litt mindre problemer bakover i annen omgang, så har de skapt overraskende lite. Men for all del, de kan få en scoring nå på slutten som vil være veldig verdifull. For det som teller er sammenlagt etter 2 kamper. Vært i veldig mange innleggssituasjoner, men ofte har innleggene vært dårlig. Og rytmen i forhold til løpet foran gålen har stemt dårlig også, og de har vel knapt skapt en skikkelig målsjans etter et innlegg. Entusiasme, aggressivitet og duellspillet, der har Kongsvinger vært bra, og de visste vel kanskje det på forhånd at det var noe av det de måtte være bra på for i hele tatt å spille ut et og ha sjanse til å vinne mot et tippeligalag. Her har vi Sandnes som kom inn. Olsen. Et bytte på Kongsvinger, vi tar med det. Ja.
Tore Gunnarsson skal inn. Det morsomme med Kongsvinger i dag at på benken sitter med nummer 77, Jørn Karlsrud, som reserve, som blir 39 år, men han kommer ikke inn i første omgang. Det som jeg sa, Tore Gunnarsson som skal inn. Hvem skal da ut for Kongsvinger her? Jørn Karlsrud vel også med i trenerteamet rundt Vegard Skogheim, hvor vi også har Svein Ystenes, godkeeperen, som mange vil huske fra Kongsvinger. Han hadde 100 tippeliga-kamper. Bjørn Karlsrud hadde 167, for å ha sagt det, så det veteraner fra Kongsvinger-tiden som sitter på benken og som med i teamet. Så er det Birkeland som går ut. Målskåreren Birkeland går ut. Glimt har da Stig Johansen trukket ned på midtbanen, Arne. Og... Ja, vi sa det at han kom en slags dypere rolle. Bindeledd der. Frode Birkeland, målskårer i dag. Og kan være med på å spille opp det andre laget på to år til tippeligaen. Skåret altså det viktige målet for HamKam mot Alta i fjor, da HamKam gikk opp. Det en veldig upresis passning igjen. Og et frispark til Kongsvinger. Ødelagt mange kontringsmuligheter Glimt med å være upresis i en tidlig fase av kontringen. Sa jo det på forhånd at Glimt hadde alt å tape her, og i øyeblikket ligger han til tap i denne kampen. Ja, det gjør det. Det 7-8 minutter igjen. Kongsvinger. Tenkte seg til hva det ville betydd for Kongsvinger å ha fått en scoring til. Da har det faktisk begynt å lukte tippeliga i enda større grad enn det det gjør nå, for det lukter vel tippeliga nå. Det gjør det mot et Glimt-lag, vi har vært inne på det mange ganger, som har skuffet veldig i dag. Friske bein, Gunnarsson. Kommer inn med enda mer entusiasme. André Hansen lever farlig der. Og nå da? Ja, høyt over. Brukte for lang tid der André Hansen, og Kongsvinger fikk en mulighet ved Holte. Ja, han ser at tæl og innsats gir han muligheter. Jeg ser står på og får en gratis sjanse. Vårt sjans er det vel ikke, men... Jeg lurer på om han kunne dratt seg lenger inn i feltet der, Patrick Holte, men det lett å si når han sitter her. Vinner i lufta igjen, på tæl. Dette kan jo ikke Glimt være overrasket over. De måtte jo vite at Kongsvinger fra 1. divisjon måtte komme til denne matchen for å vinne dueller. Og her kommer en ny mulighet, men innlegget blir som et skudd, og skuddet er jo alt for dårlig. Jeg ser et aldri så lite scenerskift igjen, og det er overraskende. Man skulle jo tro nå at i sluttminuttene så ville det være Glimt som trøkket på, og Kongsvinger som sto og slo unna. Men det er Kongsvinger som faktisk nå har tatt et lite grep om dette her igjen. Det har ikke blitt sånn at Kongsvinger har gått tom og ikke orker å fullføre kampen. Det er ork nok. Ligger tilbake med mye folk og tar ikke noe så veldig mye sjanser fremover igjen heller, men det er nok til å holde ballen på Glimts banehalvdel. Det er jo mye guts i dette Kongsvinger-laget. Offside. Det er mange som følger med i første divisjon vil huske at de lå under 3-0 mot Raufoss, vant 4-3, lå under 1-4 mot Vard, vant 5-4, så er det noe det kan, så er det å kjempe til sluttsekundene.
hadde en dårlig periode midt på sommeren, Kongsvinger, men på en imponerende måte kommet tilbake. Alle trodde jo at Sandefjord i hvert fall skulle ha den tredjeplassen. Ikke god hjelp i siste serierunde da, men de har hatt en imponerende sesong. Ja, så spilte de uavgjort den viktige kampen mot Sandefjord. Det var av stor betydning. Og her kan Glimt komme. De får i hvert fall vel et hjørnespark her. Det får de. Ja. Og nå er det snakk om å få de høye midtstopperne inn i feltet her. Vi ser der Kjølner tar plass foran Ulla. Skal Glimt få en utligning her på slutten? Heddingen over. Nei, jeg har ikke notert mer enn et par målsjanser i annen omgang på Glimt. Det er ikke mye å skryte av. Nei, hele kampen under ett så er jeg også overrasket hvor få ganger Glimt har kommet til store muligheter foran keeperen til Kongsvinger Ulla. Jo ikke har blitt tatt på senga med den innstillingen som Kongsvinger har. Ser vi nok en gang, ja. Den er på å bli tatt midt på egen halvdel av aggressive Kongsvinger-spillere. Der er den offside på Brodtkorp, derfor kommer ikke ballen. Nei, men det sier noe om viljen, Arne, til å utfordre det bakrommet. Så fort de har muligheten, så er de på vei inn. Det skiller laget. Tenke hva Glimt har av fart på topp der. Nå har de altså Bjørkan og Trond Olsen, to av de hurtigere spillere i tippeligaen. Og det er Patrick Holte da som er på høyre her for å slå inn denne gangen. Det er godt innlegg. Ja da, ikke så veldig mye om å gjøre. Kaster ut Langnes. Bjørkan. Mye støtte på Bjørkan i dag. Slutter å si på mange av Glimt-spillerne har foretrukket støtte i stedet for å spille fram i lengderetningen. Nå får han kanskje et frispark. Det gjør han, og det er fortsatt en mulighet for Glimt å pynte på dette resultatet. Og 1-1 ville jo være et veldig godt resultat for Glimt. La oss understreke det igjen. Ja da. Nå er ikke 1-0 til Kongsvinger så gærent for Glimt heller når vi ser det over to kamper. Nei, det er ikke det. Men 1-1 ville være mer enn pynt, Arne. Det ville vært et helt annet utgangspunkt for Glimt. Det ser ikke sånn ut. Her da. Befriende spill der. Som jeg har sagt, Ryen og Nyberg har vært fremragende i midtforsvaret til Kongsvinger. Det er ball mellom, det er ikke frispark. Korrekt av dommer. Serien skade spiller og spiller over sidelinjen. Det er Gunnarsson som har lagt ned resten. Inne i siste minutt, og etter hvert må vi begynne med oppsummeringen av denne kampen. Det er jo kvinnefinale senere i dag. Glem ikke det på NRK. Den store cupfinalen i morgen. Dere får etter hvert tiden i studio også når vi begynner, men jeg tror vi begynner klokka kvart over ti. Og det er lagt til 3 minutter her i denne kvalifiseringskampen. Kongsvinger har vel framstått noe mer positivt enn det vi hadde regnet med, og Glimt tilsvarende dårligere, og dermed var det plutselig ikke noe forskjell på laget lenger. Det har vært helt jevnt, sjansemessig, og den tempoforskjellen som vi trodde vi skulle se, den har vi sett lite til nesten tvert imot. Kongsvinger har vært mer hissig på bakrom enn det Glimt har vært, og Glimt har stort sett vært trist å se på. Og når vi ser gjennomføringen av kampen til Kongsvinger, så er det tydelig at det er veldig godt trent, for vi har vært inne på det. De har kommet tilbake igjen veldig sterkt her de siste 5-6 minuttene. Så jeg tror ikke de har ingen grunn til å frykte kampen i Bodø til helgen. Men at det blir vanskelig, helt klart. Men Glimt har jo ikke vunnet en kamp vel siden Stabæk-oppgjøret i august, så nå må det jo skje til helgen da, hvis vi skal beholde plassen i tippeligaen etter 12 sesonger i rekkefølge. For den kampen her vinner de ikke, det er helt sikkert.
Her er det viktig for Kongsving å komme til avslutning. Legger en fire mann bak på midtstreken. Kongsvinger tar ingen sjanse nå, og så går han rett i mur. Ja, akkurat nå er det nok det viktigste for Kongsvinger å holde buret rent. Og så skal vi få en scoring her. Det er et godt løp, og keeper kommer og avklarer den situasjonen, og da med 1-10 igjen, så tror jeg Kongsvinger har tatt en viktig seier her. Vi får se på veien mot tippeligaen. Og vi slår fast at ufortjent er det ikke. Det har vært såpass jevnt at det er helt greit at at Kongsvinger vinner, og etter det som har skjedd i andre omgang, så er det bare å gå hjem og skjerpe seg og skamme seg litt over det man har prestert fra Glimts side. Dette er for dårlig. Patrick Holte her. Kongsvinger har spilt på det de kan, og her går ballen ut til et utspill 5 meter for Glimt. Klarte aldri å komme tilbake Glimt etter skåringen til Frode Birkeland. Og ser vi her stadigvekk støttepassninger når det eneste som gjelder er å få ballen framover. Og i dette øyeblikk er det klart 1-0 til Kongsvinger over Bodø Glimt i første kvalifiseringskamp mot tippeligaen. Og da skal vi ned til indre bane og få reaksjonene der etter skåringen, altså til Frode Birkeland, som gir seier 1-0 til hjemmelaget. Fotballkampen presenteres av Postbanken, Mastercard, Aktiv Kapital og leverandør av trådløs kommunikasjon, Norddialog. Matchvinner Frode Birkeland, hvis du klarer å høre meg når du lever deg her på Gjemselund. Ja. Gratulerer. Takk for det. Kanskje litt tidlig å gratulere, men en god kamp. Ja, jeg vant 1-0, og jeg vil gjøre 1-0 sammenlagt nå, så en kamp igjen, så får vi se. Beskriv skåringen din. Nei, så Espen nå kommer løst på vår høyre side og venter bare på et godt innlegg, og da var det enkelt å sette han. Du skåret to avgjørende mål for HamKam og spilte dem opp i Eliteserien i fjor. Begynner vi en vane der? Nei, vane. Skåret noen mål, det er det som spiller spist, så det er jo det som er viktig å skåre mål. Men vi må presisere at dette er jo ikke avgjort enda. Dere har en tøff kamp borte på Aspmyra. Hvordan tror du dette vil ende? Ja, Borgen var god, bedre enn oss i andre gang. Da slet vi jo tempomessig, så vi har mye å gå på, føler jeg, som lag. Da. Så det blir en jevn kamp der oppe også, men det er de som må jage nå, og vi kan slippe oss litt mer løst, tror jeg. Du får slutte deg til de andre å feire. Vi er tilbake på Ullevål og skal summere opp kampen fra Gjemselund kort her i studio ved Åge og Kalle. Dere skal få en 15-20 sekunder hver. Kongsvinger litt forsiktig i andre omgang. Kanskje vært tjent med å kjøre på enda mer for å ha fått en 2-0. 1-0 er lite å gå på, men akkurat nå er Kongsvinger i trippeligaen, og vi får se et lag av oss som er godt trent og vil ikke gi seg gratis når de reiser opp til Bodø. Kalle? Det var viktig da, selvfølgelig for Kongsvinger å ikke slippe inn mål, men jeg tror likevel at Kongsvinger blir avhengig av å score et mål i Bodø, for til tross for at Bodø-Glimt bare har scoret 2 på de siste 9 kampene nå, da, så tror jeg de kommer til å score hjemme, og det betyr at Kongsvinger må score. Ok, takk så langt, Kari. Kalle skal kommentere match klokka 3 nå.